Nå er vi ute på her de skal dumpe alt, i selve deponiet. Vi skal da prøve å fiske blålager på bånd her. Vi skal prøve oss på spissgata og se hva som faktisk lever midt oppi her det er tenkt å dumpes. Et fjell på 150 meter skal stige opp her. Det er en forskjell. Det er en gedigen forskjell. Vi skal se litt nærmere på dette hvert. Vi ligger på 300 meter, og da hadde jeg akkurat noe som hang igjen når jeg løftet på hangene da. Jeg slapp den ned til bånden igjen, og lot det ligge, og så var det to kontante drag. Så nå mistenker jeg at der kommer den. Spisskapet på, får vi se. Steppe ned to minutter og spissgate. Vi er midt oppe i deponiet. Så bare ser fisk som spiss, så tar du den etter to minutter på stang. Førdefjorden leverer, eller? Spisskatte 7,9 kilo. Fantastisk fisk. Det her er jo en handfisk. Lange, flate baljer. Så de her tåler det fint å bli satt ut igjen, så den skal vi slippe tilbake til dypet. Fantastisk område. For et liv på bånd. Nå er det altså midt i oktober og mildt og varmt og flat fjord og masse fisk i havet. Om 10 år så er det ikke sikkert at det her hadde vært reelt. Da hadde det vært 150 meter i stedet for 300. Her har vi en brosma. Det er da en ganske fint eksemplar av arten. Kraftige, flotte fisk. Ryggfilene her. Er ganske snob. Så blir mettet i Førdefjorden. Jeg pleier å løfte litt på agnen nå og da, og da er det noen ganger at du kjenner at sleppet henger igjen i et eller annet. Og det gjør du nå, og det er spiss. Nei, det er ikke noe. Det var jo... Det var spiss, det. Helvete! Nei, nå slapp jeg ned igjen etter å ha mistet spisskapet, og så er den på plass igjen. Så nå skal vi se om han sitter denne gangen her, da. Der går den ned. Prøv det. Men det var litt for lett til fisken. Så det er ikke sikkert han er så flat som først annonsert. Så da satser vi på at det er en blålange da. Her har vi en blålange. Den
datta kroken sånn når det var igjen 20 meter, men den ble sprengt, så den fløyt opp 20 meter bak båten. Så da fikk vi beryktede Blålanga, som fjordens karakterart. Den jo rødlista og trua, så den det en av de artene som kommer til å lide hvis at det blir fylt på med 150 meter med sediment I fjorden her nå. Det er jo også en... En fisk det mye av her I fjorden. Og de lokale fisker mye etter, for det en fantastisk god matfisk. Flott størrelse. Her jo en virkelig råfisk og en vanvittig matfisk. Kjempeflott lysing. Konge.